Og mens jeg liksom gjør et sceneskift her, så jo spørsmålet, hvor mange har hørt om faktisk ennå her? Rekk opp hånda. Det så bra! For det, og så håper jeg noen har lest oss også, ikke bare hørt om de negative tingene. Skal se, no single. Det alltid et skummelt gjøre med dette med teknikk. Og så det klakk her, sier det klikk der også. Nei, det blir mørkt. Det noen som ser? Du har en nettside, skal vi se. Nei. Du bruker den du... Ja. Sorry. I hvert fall, det var veldig mye forvirring i starten, når faktisk.no ble til, om hva faktisk.no skulle være. Den sier at den ser noe her. Der! Ja! Og jeg tenkte bare starte, for det nå rakk alle opp hånda, da vi i mars for to år siden, på denne tida, hadde, mars-april, så hadde vi en sånn pressekonferanse om at vi kom til å opprette et faktasjekk-redaksjon i Norge, ikke sant? Da var det mange som lurte på, hva i all verden det? Og den beste versjonen av det tenkte jeg bare starte med nå. Nylig avslørte NRK, VG og Dagbladet at de går inn i et historisk samarbeid for å forhindre spredning av falske nyheter. Sammen skal de lage faktisk.no. Et sted vi kan gå inn og finne ut om en nyhet falsk eller ekte. Faktisk så kan du ikke skrive 150 sivile som drept. Hvorfor ikke det? For vi vet ikke om de sivile. Det kan være militær, kan være hva som helst. Skriv 150 mennesker. Ok. Ellers blir det falskt, faktisk. Faktisk så det bare jeg som jobber på faktisk.no. Og i dag så jeg på NRK og sjekker at alt faktisk går som det skal her. God morgen, forresten. Ja, ah, faktisk så god morgen. Ikke en riktig beskrivelse. Det hadde gjort det klokka 9, så hadde vært en god morgen, men nå er det lagt etter 12, så det vel god formiddag som er rett beskrivelse av tiden. Strengt tatt så vel god ettermiddag som den riktige beskrivelsen av tiden. Og strengt tatt. Strengtatt.no har som formål å overvåke faktisk.no, slik at de ikke begår noen grove feil, som strengt tatt kan slå feil. Strengt tatt, så det lunsj nå. Faktisk, så stemmer. Faktisk så må jeg på herretoalett. Strengt tatt, så det et handicap-toalett. Faktisk så det viktig at menn også sitter når de tisser. Strengt tatt, så skal man egentlig sitte på huk oppå doringen. Se der, ja. Fruktlunsj. Strengt tatt, så vel bananen et bær og ikke en frukt. Ja, faktisk så bør du skrelle den andre veien, akkurat sånn som apene gjør det. Strengt tatt så vel alle aper. Teknisk sett vi alle bare atomer. Vel! Misforstå meg rett, men vet vi det hele tatt om vi eksisterer? Geir Tonsen Hagen fra tekniskset.no og Thomas Kvikstad fra velmisforståmerett.no er leid inn av forvaltningsenheten og skal passe på at Oddvar i faktisk.no og Roar i strengtatt.no får gjennomført sine viktige arbeidsoppgaver. Man har sløyd, for eksempel. Matematikk og sløyd. Faktisk, så det ingen som har behov for det. Og mens falske nyheter spres som ild i tørt gress på det store internettet, begynner denne sketsjen å bli ferdig for lengst. Egentlig vel dette mer en gag enn en sketsj, skriven av en humorredaksjon som tykker de veldig smarte og veldig flinke akkurat nå. I realiteten jo det her bare samme vits om og om igjen. Egentlig har jeg rett, men da vi enige om å være uenige. Sorry meg, men jeg jobber som klipper på den sketsjen her, og den ferdig for lengst. Ja, hold kjeften du, din klippe. Jævel. Du har ikke myndighet til å... Nå vet vi jo litt mer om hva faktisk.no er blitt. Men vi er i utgangspunktet en helt uavhengig og selvstendig redaksjon som ble opprettet av VG Dagblad, NRK TV 2 i utgangspunktet, og så har etter hvert Polaris Media og Amedia blitt med. Så dette jo egentlig et historisk samarbeid mellom rivaler som til vanlig konkurrerer knallhardt om noe man opplever som en viktig del av samfunnsoppdraget for mediene. Altså dette med kildekritikk og kritisk medieforståelse veldig, veldig sentralt. Og bakgrunnen for dette, da vi begynte å arbeide med dette rundt jul 2016 og våren 2017, var jo bakteppet rundt Brexit for eksempel, og den polariserte ordskiftet i Storbritannia, og hvor rett og slett oppdiktede påstander fikk en så sentral plass
i et utrolig viktig valg. Og ikke minst selvfølgelig USA, presidentvalgkampen der, hvor dette begrepet fake news ble utrolig sentralt, hvor det viste seg at veldig mye av de sakene som virkelig ble avgjørende, kom ifra regelrett løgnfabrikker i utlandet, ikke sant? Men som virkelig påvirket folks liv og valg. Og det var jo en tanke når vi startet at dette må vi gjøre noe med før det blir et problem, også i Norge. Og en erkjennelse at dette er undersøkende journalistikk. Dette er tung undersøkende journalistikk. Dette er en sjanger som er ressurskrevende, som da man ikke nødvendigvis kan tjene penger på. Faktisk ikke. Det er en kjempeutgift. Og derfor så må man kanskje gå sammen og se om man kan bare finansiere og gjøre det på grunn av samfunnsoppdraget. Og da er det også viktig, og jeg skal ikke gå så veldig mye inn på dette, men sjangeren her er veldig, vi er veldig opptatt av at vi faktasjekker jo ikke meninger. Dette er ikke en meningspoliti. Det vi konsentrerer oss om er aktuelle faktapåstander som på en eller annen måte er viktige, enten fordi det går viralt, alle deler på internett. Altså det sentrale i ulvedebatten, hva er det? Er det noe der som er verdt å faktasjekke? Ikke fordi vi jakter feil, men fordi folk lurer på, er det sant? Det er spørsmålet vi alltid lurer på. Er det sant? Det er utgangspunktet. Og da går vi etter de kriteriene, det som alle snakker om, det derfor noen fakta sjekkes oftere enn andre, det fordi de mer aktuelle, mer toneangivende, mer virale på en måte. Så det de ting som trender, og vi er veldig opptatt av norske forhold selvfølgelig, altså ting som omhandler våre liv her hjemme, og det alltid fra politikk til helse til fake news. Altså en sånn påstand, vi skiller ikke på avsender, om det kommer fra en løgnfabrikk i Makedonia, eller om det kommer fra Stortingets talerstol, så er det alltid påstanden som er det sentrale. Så det var litt om hva vi driver på med, og da tenker jeg bare for å si litt om dette med kritisk medieforståelse, og dette med kildekritikk som veldig sentralt her, for det det jeg synes spennende. Og da skal jeg vise en liten snutt, for dette var utgangspunktet for noe som overrasket oss, for det vi som sitter i dette rommet, tror jeg, altså de aller fleste av oss føler at vi er sånn normalt oppegående, og at vi har en grei medieforståelse, men vi fikk litt sjokk over hvor lite selv vi som rendyrker dette visste. Da en sak, når vi begynte å få henvendelser fra Polen og Sverige i fjor, om denne galskapen i Norge, for nå skulle man begynne å få bot hvis man gikk med andre flagg på 17. mai. Jeg viser denne. Dette var mai i fjor, og dette fikk oss å lure, hvor kommer denne saken ifra? Hvorfor ringer svenske aviser og lurer på dette her? Hva er dette for noe? Og den kom da ifra et helt ukjent for oss nettsted som heter dagmagasinet.com. Er det noen av dere som har hørt om dagmagasinet.com? Nå var det ikke så mange hender oppe. Og det hadde ikke vi hørt om heller, så vi tok ut da listene, altså topplistene, fra mest delte, altså de mediene i Norge som har høyest delingsrate, altså mest engasjement på sine saker for hele mai. For vi vil se, er det noe vi har gått glipp av? For denne saken var overalt. Men vi har ikke fått den godt under radaren. Og så fikk vi ut denne lista her. Og så ser jeg at den er litt liten for det. Vi skal se om ikke jeg kan trylle litt. Men se her. Her lå da på topp dagmagasinet.com. Skal vi se. Trylle. Det har jeg ikke hørt om. I snitt 4255 delinger på hver eneste sak de legger ut. Legg meg til at VG, Norges største online, 445, altså 10 ganger større delingsrate enn Norges største nettmedium. Og bare det at VG ligger på sjette plass. Hva skjer? Og hvorfor har ingen hørt om dagmagasinet.com eller RenéKlevelandblogg.com? Har du hørt om det?
Nej. Men detta viste sig vara en del av ett kjempestort lögnfabriknät, alltså lögnfabrik syndikat som en och lene pumpar ut uppdiktade historier och sprider det ut på Facebook, på Twitter, på allt allt för att få dig till bokstavligt talat klicka. Och det har fått dessa sakerna här världens giftigaste bläcksprut observerat på badscenen I Norge. Det har hört om den, den var I fjol sommar. Folk var livredde, og ikke minst jeg husker at disse farlige portugisiske krigsskipene, disse manetene, som var observert langs norske kysten, de har sett bilder av denne litt sånn oransje vepsen, som den avfyrede vepsen I norske skoger som har kommet. Alt dette falske saker. Greta 92, som skal kaste ut av pleiehjemmet fordi det skal bli asylmottak, det går rett inn I immigrasjonsdebatten, men det ikke politisk. Det for å få deg til å klikke inn, bli utsatt for Google Ads, og alle pengene går til en konto. 4, 5, 6, 7 sånne nettsteder, aftenstidene fortsatt der, det deler det hver eneste dag. Norsknaturinformatikk.com, ukensnytt.com, og så videre, og så videre. Her det bare løgnsaker på løgnsaker. Roald, som fikk en pantelapp fra NAV, var en av de mest delte sakene I Norge, at du nå kan få Smirnoff is på vinmonopolet. Alt dette får du I feeden hver eneste dag, og det de mest delte norske nettsakene, Og det visste ikke vi, og det visste ikke det heller. Og så deles de fra Facebook-kontoer, kundeservice, mange andre sånne typer navn, som ser offisielle, hvor de pumper ut disse, og fordi det heter kundeservice også, ja, så liker du det, og så etter hvert så får du bare et større og større volym, så hver eneste sak de pumper ut til deg, forgifter feeden din med løgn. Det det de gjør. Og du går på det. Du tror det farlige Afrika-veps, livsfarlige maneter, at nå kaster vi ut gamle folk for å gjøre det til asylmottak, og at vi behandler Roald på NAV forferdelig, og at denne lille jenta blir tatt av barnevernet for det hun får lite leke I. Og engasjementet ekstremt. Så har du disse andre løgnfabrikker, jeg setter også. Ingunn Solheim for eksempel har ikke sluttet I NRK for å drive med hudpleieprodukter, og Siv Jensen og Erna Solberg har forhåpentligvis ikke gått I dette Bitcoin. De sprer sakene det her, løgnsaker på løgnsaker, Kristian Valen, Ida Volvik, de driver heller ikke med bitcoin, og disse spres på samme måte. Og da har vi ikke kommet til disse. Hvor mange av dere har hørt om newsnur.com? Eva Nova, her det ingen som har hørt om. Dette ligger på 4. og 5. plass over de mest delte sakene, altså delingsfrekvensen I Norge. Og dette viralnettsteder. De driver med mer eller mindre klikkbare saker. Vi kan ikke si at det løgnfabrikker, for de klipper limer fra alt som går viralt inn og utland, alltid fra kattevideoer til stories som går viralt. Og selvfølgelig ganske dodgy forskning. Det det som kjennetegner. Veldig mye helse, mye alternativ helse, bygget på saker som ikke holder vann I det hele tatt, men det bryr seg ikke om, for det ikke redaktører, det ikke journalister. Dette rent marketing for å tjene penger på annonser. Pumpes ut I feeden og deles langt med enn VG, Dagblad, Aftenposten, NRK, ordentlige nyheter, redaktørstyrte nyheter. Og jeg tenker at dette bare her, dette var de to øverste, og da har vi ikke begynt å snakke om alternativ med de. Som også interessante, som har en ekstrem spredning på stort sett meningsinnhold, samtidig som veldig få anerkjenner at de faktisk leser dem, som vil si at det en mismatch mellom, det litt som I gamle dager med Se og Hør, det var ingen som ville vedkjenne at de kjøpte Se og Hør, men det var fortsatt det mest solgte ukebladet. Men det snur litt opp ned på mediebildet, på vår forståelse av hvilken kanaler som virkelig påvirker folks hverdag, og som på en måte det å forstå det samfunnet vi lever I da. Og så har du disse troll- og trollfabrikkene som jeg skal avslutte med, som også interessante, som fyller med sånne historier. En av disse historiene Robert Robertson fra gruppen Fedrene Viktigst for eksempel, som skrev en historie som gikk fantastisk viralt på tampen av året I fjor, om at han var på Power og så en familie I Somalia fikk utdelt splitter nye iPhones for over 50 000, eller for rundt 50 000, på rekvisisjon fra NAV. Finns Robert Robertson? Han gjør ikke det. Men det mange som venn med ham på Facebook, for han har vært en aktør I disse gruppene lenge, som folk og opplever oppsiktsvekkende mye rart på innvandringsfronten. Og Adolf Hitler tilhører jo venstresiden, det vet jo alle nå.
Og Gro Harlem Brundtland skyldig I ødeleggelsen av Norge. Og disse pumpes ut en masse, ikke sant? Disse fra ukjente kontor, fra troll og så videre, skaper et vanvittig engasjement. Og dette påvirker vår hverdag. Og nå snakket jeg bare om voksentingene. Tenk deg hva barna våre utsettes på YouTube, på Snapchat, på Instagram, og så videre. Jeg har hørt om Momo, denne her grusomme greia. Så kildekritikk, det hva vi jobber med, og vi synes at det utrolig kult å bli invitert hit til Fix. Jeg avslutter med denne. Dette handler jo om hvordan vi kan bli bedre. Så det hvordan du finner svaret mye, mye viktigere enn hvilket svar du finner.